Da, kjære venner, da vi nesten ved slutten av årets konferanse, men vi har et siste innlegg, og det statsråden som skal avslutte. Før han gjør det, så kan jeg fortelle at vi får lunsj også etter at vi har avsluttet her, og lunsjen serveres der ute. Og da kan man enten ta med seg lunsjen og gå hvis man har dårlig tid, eller man kan være her og spise og snakke, reflektere litt sammen med de andre. Da vil jeg takke for meg og takke for årets helsekonferanse, og jeg håper at vi ser de aller fleste av dere igjen i den 11. helsekonferansen som finner sted 11. og 12. mai neste år. Men da det gleden for meg å igjen be Bent Høie, vår helse- og omsorgsminister, ta podiet. Og det jo ganske flott at vi har hatt både vår helseminister og våre statssekretærer her gjennom begge disse to dagene. Tusen takk skal dere ha. Tusen takk. Jeg skal være veldig kort. Jeg vil bare si tusen takk til alle dere som har brukt disse to dagene sammen med oss her. Jeg håper at dere på like linje med meg både har blitt inspirert, har fått nye ideer og verktøy å ta med hjem. Jeg synes at Anne var fantastisk, og det jo, hun har jo helt rett at det jo bare små babyer med full bleie som liker forandring. Stort sett ellers så vi litt skeptiske, men vi kan jo ta den litt optimistiske tonen sånn som reven gjør. Alt en overgang sånn når han ble flådd. Så det viktig å ta med seg noen av de tankene som Anne presenterte for oss her. Så vil jeg si tusen takk til hotellet, som jeg synes har tatt veldig godt imot oss. Og ikke minst tusen takk til alle dere grønnkledde, som ikke har vært en fantasi sånn som i Peer Gynt, men har vært virkelig her rundt og hjulpet oss gjennom disse to dagene. Så håper jeg også å se mange av dere her neste år, ikke nødvendigvis her, men på konferansen. Og jeg kan si at dere må ikke bli overrasket om neste års konferanse også har pasientens helsetjeneste som et overordnet tema. Fordi dette en jobb som krever utholdenhet og arbeid over tid. Jeg håper at en gjennom disse to dagene både har fått med seg de verdiene som pasientens helsetjeneste bygger på, har fått med seg en del verktøy hjem til det vårt store verksted, som helsetjenesten, som en kan bruke. Og det å få til disse endringene, det ikke en enkel jobb. Det krever veldig stor innsats fra oss alle sammen. Vi har i dag, disse to dagene, hørt eksempler, historier om både ting som har gått bra og lykkes, men vi har også holdt eksempler og historier om hvordan det kan gå galt. Alt viktig for å lære på hvordan vi kan gjøre ting på en annen måte. For som Anne-Grete sa i går, da hun siterte, det var vel Einstein, var det ikke det? At det overraskende hvis den tror at den kan jobbe på samme måte og få et helt annet resultat. Det selvfølgelig ikke mulig. Og da det jo sånn at de gode eksemplene vi har sett, ikke minst både fra Haugesund og Nord-Trøndelag i dag, de viser oss at det nytter ikke å få det forandring bare med at hver enkelt drar hjem og gjør så godt den kan. Det krever alle disse seks verktøyene som jeg snakket om i går. Både eksempler fra Haugesund og eksempler fra Nord-Trøndelag inneholdt alle disse seks verktøyene. Og det krever arbeid over tid. Men jeg mener at med de verdiene som pasientens helsetjeneste bygger på, de utfordringene som i fellesskap står overforbi, så det ikke et alternativ til at vi faktisk gjør denne store arbeidsoppgaven sammen. Og så forventer ikke jeg at vi skal klare dette på ett år eller to år.
Det kommer til å kreve tid, og derfor kommer også pasientens helsetjeneste til å være en del av overskriften for neste års helsekonferanse. Vel hjem og lykke til!